Feminismu stund nummer 3. Genesis 18. Ja, Herren kommer til Abraham her. Jeg synes jeg vet, la meg lese fra vers 8. Og Herren byrstest honom av Mamre slatten, og han sett ut kjalduren og hita dagsins. Og han lytter opp eiensønnen og hukte, og så i trutjer menn stod ut av honom. Og da han sa tør, rann han et møte tøymen fra kjalduren, og bøkte seg mot hjørne. Og sier, min Herre, om nu har vi funnet inte i eie tøynen, fer ikke bostur i byete fra tænare tøynen. Læt jeg syndra vattnet i byetikkun vera finnje, og tvai føtter tikkara, og kvile tikkun under træinen. Og jeg vil fære etter under bremmåla, og trøste til djørste tikkara, etter te skulle de fære av fram, til at tessvegne det komne til tænare tikkara, og tar satt og såløys gjer som du har sagt. Og Abraham skundar seg inn i kjaldet til Saro, og sier, gjer til røyar skundeslige tru mjøl av funum, tru mal av funum mjøle, knåa til og gjer køkur oppe grikvene. Og Abraham rann et størfjafylgjennom, og hønta en kolv, mjukan og gauan, og gav han en ungun manne, og han skundar seg at tilrøya han. Og han tok smør og mjølk og kolven som han tilrøyt, og sette det framafyr tøymon. Og han stod tjatøymon under træinen og tar auto. Og tar søtte vi han, hver Sara kona tøyn? Og han sier, sui og kjaltenen. Og han sier, jeg vil visselig komme til tøyn, samsverande vi tøy lufs, og sui Sara kona tøyn skal hava en son. Og Sara hørte til og kjalturen, som var 18 fyrir han. Nu, Abraham og Sara var gommel og velslien i aldre, og det gavst av vera til Sara og kvenna vise. Sara tessvegna leie innan i seg sjálvare, siande, etter at var gommel, skal jeg hava njauting, min herre verande gammal og vi. Og herren sier vi Abraham, hversvegna leie Sara, siande, skal jeg vi vissu få at baden som gommel. Nekka ting og torførst kjæranen, at tøyen i asetto ville komme atter til tøyen, samsværende tøy lufs, og Sara skal hava en son. Ta nokta i Sara, siande, jeg leie ikkje, til at hon var radd. Og han sier, nei, men du leierst. Legg merke til at Sara inne i kjalden, Abraham, husbønden, han ligger utanfyrir. Lukka som du sarst av en Gaza-familie, så bøvnar inn i husen, og stedjen gonger speltjen utanfyrir og passar på røyre, pikkar og en som kommer gjerra for tre. Lukka løs ligger Abraham utanfyrir, bøvnar inn i husen. Så kommer Vidjan, og han ligger utanfyrir, han setter seg opp, han prater med seg mennene her, trudje menn, Herren og två önklar. Og så det vi skulle ha åkt äta. Og han stinger høtti inn i kjaldi og sier, hva sikna han ikke gav at gjerra kunne drekka om hon. Og hon stakast. Så det at en kolvur skal flettast, så renner Abraham hunter den kolven og fer en tjeneste svoina fletta og gjerra den kolven til. Men Sara, hon inne i kjalden og knåar dodge og bekar og stakast og alt det her. Abraham han gjør det grove arbeid. Og legg også til merkes at Herren tåsar vi Abraham. Ikke bare her, men hver for han tåsar vi Abraham. Og til han tåsar vi Isak. Og til han tåsar vi Jakob. Så tåsar han vi mennene. Ongan tog vi konene. Aldren. Han kommer til mannen til mæveren høtte. Ja. Og konan stakast. Det ikke sånn at hun ligger utenfor og avgrøy til større spurningene, og han stender inne i fyrirklæget og gjør dem etta. Det kan si at det kun. Det er ikke sånn at tingene henger sammen. Det er ikke sånn at tingene henger sammen. Jeg sier til ikke sånn at tingene henger sammen.
Sjalt ta i ui, at her hender at Sara leie og alt det her. Så spyr Herren Abraham, hvor leie Sara? Herren sier vi Abraham, hvers vegna leie Sara? Han kunne spurt henne. Nei, han snakka vi Abraham. Og da hun motar imot det, ta sier Herren, jo, vurs leie du? Ja. Hatt det til. Gjør så vel. Så snart hun greit her sammen.